Israel go Kurman Kalagi iskaffe. Og dette her den beste iskaffe noensinne. And I'm gonna teach you how to make it. Jeg må bare finne ingrediensene først. Jeg har glemt ingrediensene. Sukker! Melk! Vi har ikke vanlig melk, så jeg må bruke hele melk. Det fungerer sikkert. Og så skal man egentlig bruke cowboypulver, men vi har heller ikke cowboypulver, men så bør bruke kakaopulver. Og så må dere lage kaffe. Hvordan jeg lager kaffe, er at jeg bare tar og koker opp litt vann. Og så har vi sånne enkel kaffe. Og nå må vi bare vente på at vannet koker. Imens vannet koker, så kan jeg finne en kopp. Og jeg er egentlig ikke sikker på hvor mye av det her jeg skal ta opp. Det er bare tar sånn at det smaker kaffe. Men vi trenger absolutt ikke å bruke denne kaffen. Du kan ta sånn annen kaffe også, jeg vet ikke. Og når vannet er ferdig å koke, så bare tar du det oppi her. Jeg bare fyller hele koppen, og ja. Her er et større glass. Ok, så skal vi ha cirka, på et vanlig glass, så skal vi liksom ha bøn, sånn som det her, fullt med kaffe. Og nå kommer jeg tid til å søle, så ikke gjør det på denne måten her. Her har vi ikke papir! Det noen pleier å gjøre, at de setter det her i kjøleskapet, sånn at denne kaffen her skal bli kald. Men jeg tenker det at det er egentlig ikke så nødvendig, for jeg setter isbitter oppi. Og det er jo mer kaffe oppi her, og det kan jeg sette i kjøleskapet, så jeg kan bruke den kaffen senere. Og så trenger du en spiseskje. Hvis du ikke er så keen på kaffesmaken, så skal du ta mer O'boy. Men du kan starte med to spiseskjeer. Og så er det to spiseskjeer med sukker. Men også er det bare å røre, egentlig. Ja. Og så er det tid for meg! Smaker godt! Dessverre har vi bare hel melk, men det fungerer sikkert. Og nå skal vi egentlig bare ta og fylle opp koppen med melk. Så rører vi det her ut. Av en eller annen grunn så har jeg en isbitmaskin, så jeg bare tar masse isbitter oppi. Og så, jeg vet egentlig ikke om denne kremen har gått ut på dato, men sånn i tilfellet så drikker jeg litt av denne. For godt. Jeg elsker iskaffe nå sinnssykt mye. Og hvis du vil dette valgfritt, så kan du toppe det med litt krem. Og sånn som dette, nå har vi vår special made Would you just look at that? I'm a master chef. Jeg fikk krem på armen min. Jeg tror jeg faktisk fikk inspirasjon til oppskriften av Ida Jakobsen for sånn 5 år siden. Jeg hadde ikke lyst på krem allikevel. Hallo? Ja, vil du ha brus på butikken? Jeg vil kunne gjerne fått en Mountain Dew, liksom. Ja, hvis det er ikke... Nei, det er knekt, det er det. Nei, jeg tror det er en e-book. Å, ja. Ok. Ja, jeg har det. Takk. Hvis dere vil ha flere sånne type matvideoer, så er det bare å kommentere ned i kommentarfeltet. Og så skal jeg definitivt gjøre det, fordi jeg er verdens verste til å lage mat. Eller så kan du gjerne følge meg på Instagram. Tusen takk for at dere så på, så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!